dags denne veka så tema har vi blank versus reality, og jeg har expectations versus reality. Og da har jeg sånn, gjør de klar for skolen og sånt om morgenen. Jeg vet, jeg er denne personen som ja, jeg tar alt ganske fort når jeg står opp, for jeg vil heller sove enn å gjøre meg klar. Så jeg håper dere kjenner dere igjen. Så det er alt jeg har å si, så da håper jeg dere liker videoen. Jeg gir det thumbs up hvis du gjør det. Og ikke glem å sjekke ut de andre jentene som lastet opp gjennom veka. Og så kommer vi også til 2 nye jenter som starter denne veka, så håper dere liker dem. De er kjempekoselige og snille, og ja. Så da snakkes vi neste mandag. Ha det!